historien om Nye Vassfjellet, den starter jo våren 2017. Den starter jo med at Vassfjellet har stått og forfalt i mange, mange år. Våren 2017 så har idretten fått nok. Vi mangler treningsfasiliteter, og vi er nødt til å gjøre noe. Vi la en plan. Vi prøvde å overta en bakke i anlegget som vi kunne utvikle og ha til vårt treningsområde. Den planen den mislyktes vi big time med. Men vi la en plan B. Vi kjøpte heller anlegget. Og det har jo vært litt morsomt. September 2018 så overtar vi jo anlegget. Og da var jo fokus med en gang at vi er nødt å legge til rette for familien. Hva er det vi må gjøre først? Jo, vi må ha kaféen, vi må ha bedre lys, vi må ha familiebakken, vi må ha barnebanen. Så det var det første som var på tapetet. Familien måtte tilbake til Vassfjellet. Det er jo veldig gledelig at det endelig ble investert i anlegget igjen. Etter mange år der det hadde stått bomstilt, kunne vi endelig begynne å gjennombygge Vassfjellet til noe vi kunne være skikkelig stolte av. Etter hvert så ble det bygd ut to nye løper. Familieløper og midtløper. Der vi ser at familieløper er våre desidert mest brukte løper. Og det er ekstremt gledelig å se hvor artig ungene har det når de fer inn og ut av familieløper. Og så noe som varmer mitt hjerte skikkelig, da, det er at vi har brukt såpass mye ressurser på park og frikjøring. Parken skjepes hver dag. Vi har tynnet ut mye skog og bygd elementer rundt omkring i skogen. Og rett og slett gjort frikjøringen mye mer tilgjengelig for folk flest. I tillegg til å gi deg best mulige skiopplevelser, så har vi de siste årene jobbet knallhardt for at alt rundt selve skikjøringen også skal levere på like høyt nivå. Det vil jo si sånne ting som at du kan kjøpe heiskort på nett, gå rett i bakken. Vi har utviklet flere spisesteder hvor du skal få gode mat- og drikkeopplevelser. Og vi har masse arrangement gjennom hele vinteren for både store og for små. Alt dette handler om at du skal ha en best mulig opplevelse hos oss og ha lyst til å komme tilbake. Det har jo blitt lagt ned ufattelig mange timer arbeid oppe i bakkene her de siste 5 årene. Men kronen på verket er jo selvfølgelig stolheisen som kom på plass i fjor. Den har vært savnet av mange i flere år, og det er endelig godt at den er på plass. Jeg er kjempestolt over å få lov til å være en del av den gjengen som skal ta Vassfjellet til nye høyder. Jeg har jo vært her siden jeg var jentungen selv. Og det å få være med og påvirke og utvikle anlegget sånn som jeg får muligheten til nå, jeg er rett og slett stolt, altså. For mange betydde nok Vassfjellet ganske mye for deres barndom på 80- og 90-tallet. Og det som er skikkelig artig å se nå, kanskje etter en liten down i anleggets historie, er jo at din generasjon kommer tilbake. Og i tillegg så har de med seg neste generasjon. Den utbyggingen som vi har gjort nå, den har vi kalt Vassfjellet 2.0. Vi kan være fornøyd med den jobben vi har gjort. Nå er vi klar for Vassfjellet 3.0. Vi har planen klar. Jeg har stor tro på at dette skal bli bra inn i fremtiden.